Nei, vi skulle ikke bytte på det. Vi skulle bytte på det. Nei, det er ikke bytte. Det er gulvet! Nei, ingenting. Slå oss ut, så det for timen. Ja, vi på TV. Jeg sier bare at du skal synge. Kan ikke du holde kjappen på deg da? Kjappen deg, ok? For en så forbannet idiot. Jeg sier at du skal... Jeg sier at du skal synge den. Og synge den kvinten hvis det er så forbannet lyst for deg. Poenget at du skal... Så var det ingenting som var lov i cirkemusikken, okej? Okay?